Dere, da har jeg vært nede i byen her og hentet Volta-logoer. Som dere allerede vet, så er jo vi inngått en avtale med EA Sports på Oslo Swifo-pasienter. Så har vi fått inn logoene som skal rundt på banen og opp på e-sport-området. Så jeg tenker egentlig vi bare stikker tilbake på senteret og begynner å sette det her opp. Ok, da er vi på plass. Nå er møtet i gang. Jeg skal inn et møte med Erna Solberg, Marcus Martinus, Victor Sotberg rundt FNs bærekraftsmål. Jeg skal trikse litt grann, og skal vi ut på plassen der etterpå. Nå er vi på kontoret til Erna, kan man si, så å si. Og skal vi lære bort noen triks, og så ha en pressekonferanse og prøve å lære triks til Erna, Marcus og Martinus, som dere vet allerede kan trikse, og Victor Sotberg. Er du forberedt da? Ja, akkurat når det er kaldt, så jeg må varme opp. Så ok, varme opp litt da. Kanskje jeg kan filme litt? Ja. Ja, Abbas, Abbas, hvorfor det? Det er jeg er med dere, og jeg tenkte jeg skulle lære dere noen triks, både deg, Erna, som du kanskje kan trene på hvis du har litt ekstra tid hjemme, men også dere på skolene der ute, sånn at dere også kan lage noen litt ekstra kule videoer. Jeg skal vise dere tre enkle triks, eller enkle og enkle, for det får dere dømme selv. Kanskje litt vanskelig, men jeg tror noen av dere får det til, så prøver vi oss på et triks til. Crossover. Hvis dere synes det er litt vanskelig også, så kan dere prøve å legge ballen død på nakken, for eksempel, sånn som det her. Og så eventuelt snakke inn til kamera. Det er et kult triks. Og så tenkte jeg også at jeg skulle vise dere litt grann hva jeg har trent på de siste årene, så her kommer noen triks som jeg har øvd på de siste årene. Kanskje litt for vanskelig for noen av dere, men hvis dere trener nok, så er jeg helt sikker på at dere får det til. Så tenker jeg bare at jeg kaster ballen tilbake til deg, Victor. Takk. Ja, nå er du forberedt, nå kommer du til å prøve ut der ute. Bare sørg for at jeg ikke tok ned den armen igjen. Ja. Se der, ja. På det her, da. Der har jeg noen tips for at du skal få til benene. Ja, men du vil prøve å lære på skulderen. Hvis du har lyst til å ta den på nakken. Der, ja. Nydelig. Og så prøv å legge den ned bak på nakken, da. Nei. Men jeg tenker at det beste for dere er kanskje bare å holde den der. Du kan det, men vi kan ikke det. Dette må jo videofilmer se som barn når han skal bli fornert. Se her, ja. Oi! Oi! Det lærte du bort ganske mye. Det lærte tutorial med en gang. Men du skal ut og teste det. Ja, det blir live, så det blir spennende. Det er litt kaldt da. Kanskje du ikke er like flink da. Det kan være vanskelig. Ja, det er bergensk jul. Vi har allerede vist disse her noen triks. Her har du det? Ja, jeg kan vise deg. Ja, da må du gjøre det. Det er det å legge inn på skubben her. Ja, da får du hitte ut med hånda. Ok. Nå spør du meg, Victor. Ja. Se, gutt er tilbake. Nå skal jeg gjøre Tobias triks. Nå se. Nå forventer jeg at du har trent. Rett foran. Nei, det her kan du ikke. Nå prøver det liksom. Gjør det her, ja. Men det er sånn, Tommy lærte jo deg... Clipper. Ja, det her. Men du får det til, da. Det er sånn, det er greit med disse. Sånn her.
Se, oi! Se da, du trikser masse! Jeg kan bare låret! Ja, men det jo så fin når du gjør det da. Ja, det bra! Men det vil jeg jo at han også finner sånn. Ja, det dritsett. Reverse gate. De kan slette. Vi i gang med shoot på utsiden med Renault. Vi driver og lager julekalender til Renault sin Instagram. Så sjekk ut Renault sin Instagram. Link nede i infoboksen. Som vi skal filme. Det dritkaldt her. Faen, nå bør du lande fotas for det her gikk. Ja, så vi har bare tatt det litt utenfor senteret. Litt forskjellige locations. Kul julekalender. Sjekk den ut, som sagt. Da setter vi egentlig bare i gang. Filmer litt content. Bestillinger igjen. Det det går i. Jeg sjekker inn fordi vi skal avslutte denne ukas vlogg. Gjort veldig mye forskjellig, og derfor tenkte jeg at før jeg trekker premie og denne ukas vlogg på Lykkehjulet, så skal jeg si at vi lodder ut en sånn her bærekraftsmålene, FNs bærekraftsmål ball. Så vi gir bort denne her, for jeg har lyst til at vi skal sende denne ballen her videre og oppfordre dere der til å være hjemme til å være med på denne kampanjen. Dette da den ballen jeg triksa med Erna Solberg med, så hvis dere ønsker å vinne den, kommenter nede i kommentarfeltet her hvilket av bærekraftsmålene dere synes viktigst. Så det kan dere se mer, og lære mer om i linken nede i beskrivelsen, så sjekk ut det nå. Og mens jeg har dere her, så kan jeg også, nå har dere faktisk også mulighet til å vinne, fordi på Instagram, for Freestyle sin Instagram, så gir vi bort en sånn her, ikke bare på Instagram, hvis dere har lyst til å vinne en sånn EA Sports jakke, det det mest eksklusive plagget, så dere nødt til å unlocke for Freestyle på Volta, det kun denne uka her som kommer nå igjen, til dere kan unlocke det, da kan dere bruke det så mye dere vil. Alt dere trenger å gjøre er å unlocke for Freestyle på Volta, og så tagger dere meg på TikTok, på Instagram, eller sender bilder på YouTube eller på mail, eller helst video, hvor det legger ut, så det med trekningen, så trekker vi en vinner. Jeg tipper om en ukes tid, men det står mer info i innlegget på For Freestyle. Setter vi over til Lykkehjulet og Lykkehjulspalten. Oh!
Åh, spennende. Og det blir lisser med grep. Herregud, så ofte folk vinner lisser med grep. Det virker som at det nesten satt opp. Vi har ikke fått satt opp den nye kontrollballen eller e-sports-kolleksjonen. Men, og den har vi litt sånn begrenset, så den kan dere kjøpe, det kan vi ikke gi bort. Men vinneren, du får da lisse med grep, gratulerer så mye. Husk at neste ukes konkurranse så vinner vi den ballen jeg triksa med Erna. Så kommenter, subscribe, sjekk ut for freestyle på Volta og tagg oss, eller tagg meg på Instagram eller TikTok, eller om det der dere får til å tagge meg. Så trekker vi vinner av jakka. Tenker egentlig bare vi sjekker inn neste uke, så ses vi i neste video. Fy!